filmer. Ja, nå er det... Er det Finn Arne? Han har altså et eller annet å si om Trump, den nye presidenten som skal innsettes på fredag. Hva har du å si? Har du noe tro på Trump? Nei, det har jeg ikke. Ikke noe tro på Trump? Ja, nei, jeg... alt roer seg ned, det går helt sikkert fint. Ja. Alt ikke noe. Så du har trua på Trump? Ja. Ja. Ja, men da vet vi da. Han har sikkert masse Trump-kort i ærmen, tipper jeg. Og det er alltid sånne politikere at de har så store visjoner, men det har alltid halvert, og så har de trekt ned, sånn at det blir bare jamne, sånn som det har vært før. Ja. Litt for kjære, men ikke så store. Litt annerledes blir det rustet bra. New wrapping, same shit. Det er det du sier på godt norsk. Ja. Ja, men da vi klarte å kjøre innover til Sunnfjords hovedstad. Ja. Dette her blir offentliggjort, sånn at ja, du er jo klar, Finn Arne. Du er jo klar. Du har jo sagt du vet ikke. Så det er ingen som tar det for deg. Og ellers, Finn Arne? Ja, ellers. Jeg går helt bra. Det går bra, ja. Ja, det sa Willoch også. Det gikk til helvete. Hva Willoch sa? Willoch, han sa, nå går alt så meget bedre. Og så regnet ikke han med Carl I. Hagen, som stemte imot, og så måtte han gå av. Det var i april-mai-skiftet 1986. Det var mange år siden, jeg vet ikke. Ja, og hva var det Hagen stemte nei til? Det var noe bensinpriser, tror jeg. Bensinavgift, helt korrekt. Da har vi tatt norsk politisk historie de siste 30 årene. Og nyere amerikansk politisk realiteter av i dag. Ja, i dag. Da sier vi takk for nå.